You're probably still reeling from the news that I Am Bread is proving itself on PlayStation 4, aren't you? Well now, actually, you'll need to sit down. This may be a bit too much, Freddy. Åh, det er så dumt at det så gjør vondt. Starch Wars. Good one. Story mode, bagel race, rampage, free roam, what? Zero G? Jeg kommer ikke over hvor jævlig bra den låta der er. God låt. Så vi ser sånn, og så ser vi... Oi, grafikken har blitt... Oi, ok. Åh, nei. Åh, herregud. Oi da! Ah! Ok, hjelp, hjelp! Faen, slipp da, B. Spillet ser veldig mye penere ut siden sist jeg prøvde. Oi, ofta. Ofta! Oi da! Nei, ok, jeg kommer til å dø. Å nei, mamma! Gikk bra. Nei, dette er... Hallo! Faen da! Kontroll! Faen! Hallo! Jeg får jo ikke til en drit! Nei, jeg tror jeg bare drit i. Xbox-kontroll, gå vekk. Tastatur, hallo. Yeah, brother. Mumbari. Ok, hvor skal vi? Jeg ser med en gang hvor vi skal grille oss. Ha på grilldressen på! Grilldressen på! Vi skal grille oss borte her. Her. Her er grillen vår. Ok. Ok, litt tilbake. 34. Jump. Åh, sweet. Jeg savner deg, I'm Bread. Savner deg, de gamle h***. Spillet har blitt veldig mye penere siden jeg så det sist. Det liker jeg. Opp, og så var det dette med å tenke fremover igjen, Mathis. Det... Plaster, da. Der, ja. Oi, uff da. Nei. Ikke igjen. Nei. Herregud. Åja. I'm not toast. No shit, Sherlock. Vi prøver igjen. Skal vi prøve andre veien, da? Skal vi prøve andre veien her, kanskje? Vi prøver det. Ok, så 3-1, opp. 4. Oi, da. Hva er det her? Hva er det for noe? Unnskyld, hva er det for noe? Edibility. Oi! Uendelig grip også. Wow! Psycho! Oi! Nei! Nei! Herregud. Oi, bise. Nei! Det går bra, Mathis. Det går bra. Don't like box. Video. Shui! Jeg sa shui! Much ado about nothing. Jeg må slippe deg. Ha det. Hallo, Håken! Vet du hva? Jeg er veldig ukomfortabel med å spille det levelet her med sånn der... For meg, chicken hat slash gold feather slash whatever. Chicken hat! Fuck you! Dette spillet her er det spillet med best brød. Oi. Dette spillet her er det spillet med best brød. Faen da. Dette spillet her er... Det spillet med brest, hører du? Brest, ja. Brød, brest. Brestebrød. Det spillet med best brødfysikk jeg noen gang har sett. Jeg har sett så mange spill med brødfysikk. 5 da. Dette her kan du bare se på kanskje jeg gjennomfører. Er du klar? Vær så god. Vær så god. Takk skal du ha. Jeg likte ditt koppen uansett! Ok. Here we go! Ok. Hoi! Nei! Oi! Ikke søppelkassa! Liker ikke søppelkasser! Hjelp! Å nei, var det sånn... Oi da! Hvordan skal jeg komme opp her da? Grippen av og til. Kom igjen! Nei! Kamera! To! Nei, slipp, hallo, unnskyld, kan jeg, takk. Ok, grippen begynner å slippe opp. Nei, kom igjen da, vær snill. 3, 1, 2, nei! Herre min caps. Ikke gjør det, Mathis, er du snill. Det er det mest episke soundtracket til et brødspill jeg noen gang har hørt.
Sånn, ja! Ok, så neste steg er først opp dit, så opp dit, så opp på dørkarmen, opp i boksen, velt boksen, opp på den. Watch me. Just watch me. Ok? Just watch me. Bam! Ok, rask og effektivt. Rask og... Jeg sa rask og... Jeg vil ikke være... Jeg vil ikke sitte for at bak er potteplante! Her har vi den kjente vaginaskulpturen av Hans Go. Hans Go er en norsk ukjent kunstner fra Drøbak. Han har ikke så mange kunstverk, han har egentlig bare ett, og det er det der. Jeg er sikker på at det skateboardspillet her er fem ganger bedre enn Tony Hawk. Fem. Hey Pa, I can see the outside world. Rolig. Rolig. Skal jeg flippe meg opp av den esken der? Jeg føler meg så britisk når jeg spiller i spillet her. Jeg sier unnskyld for alt. Sorry. Uff da. Jeg er snart i mål, gutta. Gutta, gå i mål. Rosebor. Shit, han har en Amiga. Det er tøft. Er du klar? Hoi! Kan vi velte stolen? Kom igjen! Kom igjen, gutta! Kom igjen da. Please. Men jeg skal jo klare det her. Men hallo, det gikk jo! Hallo! Dette er kanskje en bra ting, gutta. For nå kan jeg kanskje... Nei! Å, herregud! Å, herregud! Mattis! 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 Faen! Vi får gjøre dette en annen gang. Jeg lovte meg selv at jeg ikke skulle bli sur når jeg spilte det spillet her i dag. Men jeg klarer å bli det hver eneste gang.